Denne sang at Soul Children kanskje vi må ha en ny navn, Soul Familia, for vi har foreldre og barn som kommer sammen og synger. Så vi skal synge en sang som heter What Are Words? And det en veldig god sang for oss å tenke på tekst. I sanger det står hva ord, hvis vi bare sier dem, men når folk trenger hjelp, vi ikke der. Hvis folk kommer til oss som trenger hjelp, vi nei, ikke komme ned meg, du skitten, som the Good Samaritan, jeg husker det ikke på norsk. Men jeg håper at det kan bli en utfordring for alle oss. Ikke bare si ord, men vi må leve denne ord. What kind of girl would I be if I was to leave when you need me more? What are words if you really don't mean them when you say them? What are words if they're only for good times standing down? When it's love, yeah, you say them right. Just for me, and I know I meant to be where I am, and I'm gonna be standing right beside you tonight, and I'm gonna be by your side. I will never leave.